En bok som liker veldig godt, jeg likte veldig godt første gang jeg leste den, det Rosens navn av en italiensk forfatter som heter Umberto Eco. Og det som litt artig med denne boka her, det at hvis man klarer å komme seg gjennom de første 100 sidene, så kommer man egentlig til selve handlingen i boka, som på en måte en sånn kriminalroman, der handlingen lagt til et kloster i middelalderen. Og Umberto Eco har selv sagt det at han vil bare verdige lesere av boka, og verdige leser, det blir du hvis du klarer å komme deg gjennom de første 100 sidene, uten å synes at det for kjedelig. For de første 100 sidene handler om det med sakprosa om klosterlivet i middelalderen.